Du, nå skal jeg møte Ottar Renholt, Skagak Energi. Det vil si, de heter jo ikke det lenger, for de har byttet navn til Lede. Vi er nesten ved Helgeroa i Telemark og Vestfold. God morgen, Ottar. Du er ute i felt i dag. Hva holder du på med? Ja, nå skal vi inspisere en mulig feil som vi har sett tidligere, og skal se på en stolpetopp om den... Vi kan slippe å ta en topperfaring og ta strømmen, at vi rett og slett kan gjøre det uten å ta strømmen. Men du, jeg ser da med deg en ny kollega som ligger på dashbordet. Ja, det en Mavic. Takk her. Du, og grunnen til at vi hos dere i dag, jeg så på NRK for et par uker siden at Skagak Energi, eller å si Lede, er i ferd med å delvis bytte ut helikopterbefaring, blant annet med drone. Hvordan har det arbeidet gått? Ja, det er jo en prosess som har vært en liten stund. Vi var vel i gang med en dronegruppe her. Vi begynte vel nå for et par år siden. Hadde noen litt større fantommer, og så ble vi enige om å prøve å ha drone i bilen hele tiden, da, i den størrelsen her. Sånn at man har det lett tilgjengelig, for da blir bruken mye større når det er kort vei og raskt å ta den i bruk. Ja, for dette er jo en handskerom-variant du nesten har, ikke det? Ja, det er en handskerom-variant, og den er jo bare da styrt med mobiltelefonen min, så det er jo ikke større enn det. Så det fungerer veldig bra. Har jo selvfølgelig begrensninger som alt annet, men det er jo et verktøy det som alt annet for å finne ut ting. Det er ikke løsninger på alt, men det er løsninger på en del ting. Men det må vi litt inn på også, men du skal fortelle mer om det, og du skal vel også formentligvis etterpå vise meg litt av faktisk hva du ser etter. Men hva ser du som bruksområde med en så liten drone som dette? Tidligere så har vel folk hatt en oppfatning om at det er store droner som skal til for å kunne bruke og konkurrere med helikopter. Ja, enkeltbefaring, enkeltstolper, enkeltstrekk. Altså vi vet jo ofte da, for eksempel da, over heia her da, at der er det en feil. Og i øyeblikket så får vi jo foreløpig ikke lov til å kjøre fly blås, eller altså beyond line of sight. Men når vi får det, så har vi da muligheten til å fly opp over heia, og vi kan jo kjøre så langt vi ser drona. Og se en feil der vi kanskje må vasse en halv meter snø, vente på helikopter, det har vi måttet gjøre. Vi har jo brukt helikopter mye til sånne ting. Og da blir det... Det sparer oss en del vassing og gåing, og for meg som driver daglig med vedlikehold, så bruker jeg det også for å inspisere sånn som nå stolpetopper, for å se kanskje, det er litt vanskelig noen ganger å se med kikkert da høyt oppe, ta bilder, filme, og så ser jeg da i ettertid, går jeg inn på PC-en og ser, er det en virkelig feil der, må det gjøres noe, hvordan ser det ut? Mm. Så det er et hjelpemiddel som alt annet, og det er jo på mange måter en... Kikkert med propell. Nettopp. Og kikkert kan du ikke bruke talt heller. Det samme. Nei. Er det vel med drone? Samme med drone. Det har sine begrensninger. Så vi har vært... Og vi har jo da brukt mye helikopter, og vi gjør vel... Nå har det da droner for den årlige befaringen, som det er snakket om. Helt greit å slippe å fly helikopter, for det er forholdsvis slitsomt. Har du gjort mye av det selv, eller? Ja, flytt en god del helikopter, ja. Noen uker hver vår, og så flyr jeg jo da etter uvær. Det er ofte jeg og en annen kollega som flyr den uværsbefaringen, og den vil vi nok foreløpig fortsette med helikopter. Ja, og det er jo ingen tvil, sier de som har sammenlignet timebruken, at når det kommer til effektiviteten, så er det per dag vanskelig å slå helikopter på hastighet og så videre, og kanskje antall befarte punkter per time. Ja, det er litt sånn, nå vet ikke jeg helt hvor langt jeg har kommet med en autonome drone, for vi er også med et prosjekt med en autonom drone. Men på sikt så ser jeg ikke noen grunn til at ikke den heller skal fly ut og gjøre det samme. Men det er nok litt grann fram, men det kommer. Men det skjer jo ikke noe hvis ikke vi er med på utviklingen, så skjer det jo veldig lite. Da er det stillstand, og det har vi ikke lyst på. Nei, du nevnte at det er slitsomt å være helikopter. Risikobildet er vel også litt annerledes med droner? Jeg vet ikke, det er vel mer subjektivt det med risiko, for det... Hvis det er godkjent, så er det godkjent. Og jeg er ikke redd for å fly, men det er... Mange synes liksom det er litt tøft, og det ser litt kult ut, men det er gøy en time, og så er du sliten resten. Ja, nå hører jeg jo begynner å pipe her også. Er det,
når vi lå ut og fly. Du får ta vise meg, har du gjort ferdig, jeg så det var sjekklista du hadde gjort der. Er det mye papirarbeid knyttet til dette hos dere? Sjekkliste som vi har utarbeidet i Skagerrak. Og så har vi da en loggbok som vi har pålagt å føre. Ja. Det er det vi har. Og så er det jo der om vi har tillatelse av grunneiere. Vi har jo ikke lov til å fly over folkemengder. Alle de begrensningene som ligger i droneforskriften. Ja, ja, begrenser det deg i utøvelsen? Nei, egentlig ikke så veldig mye. Det kan man si, hvis du er i nærheten av folk, så kan du, kommer du gjerne til med kikkert. Ja. Det bor jo ikke folk oppe i Åsen her. Nei. Og, så vi er, det handler om å bruke sunn fornuft. Du, vi får ut i feltet, så får du vise meg litt hvordan det er. Og du får fortelle litt også, når du startet på dette her, hvordan... Hvordan møtte organisasjonen ønsket om å begynne å ta i bruk drone? Kom det fra montørene selv, eller kom det fra dere ledelsen? Nei, det kom nok fra ledelsen, eller interesserte personer i organisasjonen. Men det er klart, de så nok på kostnaden på helikopter. Det er jo dyrt, og det er vel der det egentlig ligger å hente inn på å gjøre dette selv, da. For det er klart, den koster jo ikke noe mer enn en time med helikopterutstyret her. Nei, ja, da tenker du på å bare kjøpe den? Ja, for å kjøpe den. Og så, sånn sett så er det jo greit å ha med seg. Så får vi da se hvordan det er fremtiden, men alt kan gjøre at vi slipper å vasse og gå mer opp i dyp snø og lange strekk. Det gjør jo at ting blir mer effektivt og bedre for oss, sikrere og... Nei, jeg skal i hvert fall være åpen for det. Spennende. Du, her ser jeg linja kommer opp. Hva er det vi har av linje bak oss da? Her er en 132 kW linje. Det er ikke den vi skal se på i dag. Det ligger en 220 kW linje bak på åsen her, som er litt vanskelig tilgjengelig. Ja, er det den vi skimter mellom... Ja, du ser de hvite trådene der oppe. Ja, inni mellom der oppe. Og det her er jo en demonstrasjon, men det som jeg har gjort tidligere da, det er jo at der var det en stolpetopp som vi mistenkte var rotten. Så i stedet for å ha en stans og en topperfaring, så kjørte jeg opp med drona og så at den toppen, den stolpen, den var rotten dypt. Og gjorde en avgjørelse på grunn av det, og slapp da stansen på linja. Det er ikke alltid det er sånn det fungerer, men den gangen her så var det veldig vellykket. Ja, og som du sier, det her er jo liksom en test for oss å vise litt. Og vi skal også snakke litt om forskjellen på linjenettene også her. Hva er det som er forskjellen som gjør at ikke du, la oss si, flyr drone på høyspenten som er over oss? Hvorfor ikke? Det kunne like godt vært på den 132 kW-linja. Jeg har ikke de linjene, men de som har de, vi vil også prøve droner, har jeg skjønt. Ja. Og det kan være like, så får jeg noen topperfaring her, så blir det kanskje vel så effektivt som det der på 22 kV. Fordi det er jo mye høyere å klatre og større avstand mellom hver mast. Og de har jo da enda mer utilgjengelig nett enn det vi har på 22 kV-nettet. Ja. Du, hvordan er det med sikkerhetsavstander for droner og linjer som er ikke tatt av strømmen på? Hvordan forholder du deg til det? Sikkerhetsavstandene er jo de samme som når vi jobber AUS. Så du må jo bare holde seg unna, men det er jo ikke noe reell fare. Jeg klarer jo ikke å kortslutte noen linje med den drona her. Nei. Så jeg ser ikke noe fare sånn sett. Drona vil kunne bli ødelagt. Men elektrisk sett så ser jeg ikke noe elektrisk fare. For eksempel overslag eller sånne ting. Mm. Nå vet jeg ikke hvordan jeg har regler på 132 kV, men på 22 så har jeg en regel sånn for meg selv, for å være helt sikker, så setter jeg en sikkerhetsavstand. Så jeg legger meg sånn 2-3 meter unna. Ja. Og da ser jeg godt med det kamera uansett. Ja, nettopp. Du, la oss snakke litt om den drona som dere har valgt der. Det er en liten håndholdt sak her, uten noe zoom-kapasitet. Ja. Gjør den jobben, eller? Kunne godt hatt zoom. Det jeg gjør, jeg tar bilder, og så zoomer jeg inn bildene på PC-en etterpå. Ja. Men det her er jo et prøveprosjekt fra vår side, så det er ikke sikkert det er den drona vi lander på i fremtiden. Det kan være en mer avansert drone, eller
Og at vi differensierer også litt på det. Ja. Du, du får ta den opp her, og så får du forklare meg litt også forskjellen fra vanlig tradisjonell helikopterbefaring, med hvordan du da både prosesserte bilder og hvordan du, du gjør det nå her. Jeg skjønner at du må uansett inn på maskinen etterpå og se på bildene og analysere det. Ja, litt ettersom. Det, kan, det hender jo, jeg ser det jeg skal bare med ut med drona. Ja. Du, fortell meg litt hva du gjør nå når du starter den opp. Det sikkert noen som sitter og ser på som ikke har fått med seg. Prosedyre. Ja. Kan være litt plundret noen ganger, for den må ofte kalibreres. Det jo batteriet som ikke da helt på topp nå i kulla. Nå vi jo inne på en gårdsvei etter, innenfor en bom, så det ikke noe fare her. Å ha landingsplass her. Her ser du får opp bildet med det samme på skjermen. Hva er det du stiller inn nå? Nei, nå startet jeg drona. Nå slapp jeg å kalibrere. Der er jeg oppe. Ja, dette gikk fort. Ja, den, vi har jo to moduser. Vi har jo sportsmodus, og, eller litt sånn transport, da bruker den jo veldig mye strøm. Og så har du da en modus for litt mer presisjonsflyvning. Så... Du kan si her, så må jeg jo fly innenfor det jeg har av muligheter når det gjelder å fly lovlig, ikke sant? Blås. Det jeg gjør, nå flyer jeg jo opp mot linna der oppe. Jeg pleier å fly litt høyt for sikkerhets skyld. Du, og for de som blir og lurer bak her uten å forstyrre deg for mye, er det skytebane vi har bak oss? Det er en skytebane, ja. Det er politiets skytebane som vi hører. De trener nok med maskinpistoler i dag. Ja, det, vi får bare gi det som litt ekstra bonus til de som sitter og ser på sendingen i dag. Det er de dårligste tilstander her i Vestfold. Ja. Her ser vi jo linja. Nettopp. Så jeg har et stykke å fly til. Du holder kontrollen rolig der, så kan jeg zoome litt inn på deg. Ja, flott. Det jeg ville gjort her da, i en feil situasjon, hvis det var en feil her, så ville jeg flytte opp. Mm. Du kan kanskje filme det, som du... Det kan jeg gjøre. Da bare trykker jeg her, så filmer jeg sekvensen. Ja, flott. Så vi ser her. Så kan vi vise, for de som sitter hjemme og ser på, så kan vi vise Morten hvordan dette ser ut. Så kan jeg da for eksempel forandre på kameravinkelen. Og så tar jeg, kan jeg da se langs linja. Hvis du ser her nå, så ser du bort på linja til neste mast. Mm. Og da vil jeg sett her om det var trær som lå på, ikke sant? Ja. Og så snur jeg drona. Da snur jeg 180 grader. Da ser jeg andre veien. Da ser du vi har en stolpe der. Så filmer du nå, Otar? Nei, nå... Det er filmet. Ja, så flott. Får vi legge det på her etterpå, så får de se det. Se der hjemme hvordan det ser ut. Ja, nå ser jeg du flyr over linja. Ja, nå er vi snart begrenset i utsynsvidde. Og nå vil jeg jo da kunne sett om det var et isolatorbrudd her, ikke sant? Ja, ikke sant. Så kan jeg stoppe filmen, så kan jeg ta enkeltbilder. Ja, flott. Det vi, ja, det er her du ville hatt zoom-kapasiteten. Ja, der hadde jeg ønsket meg litt mer zoom-kapasitet, men det er... Hvis du hadde gjort den samme befaringen og vært i helikopter, hvordan... det hadde gått raskt, altså hvis det her var store områder. Nå bare det jeg gjør nå mens vi snakker, så setter jeg den på hjem-modus. Ja. Return home and land, og da skal den i prinsippet fly hjem selv uten å fly på noe. Ja. Og komme hit. Ja. Vi får se om det virker sånn. Ja. Nå blir det å pipe litt hele tiden. Ja. Men med helikopter da, så ville det jo vært å flytte ute, og her ser dere drona kommer tilbake. Ja. Og så har du kraftlinja over, og så da manuelt overstyrer den da, eller? Ja. Ja, for da må du inn liksom og... Ja, jeg tror det er lurt, for en skal ikke ta... En skal ikke slippe noe syne og fly helt... Altså, autonom er autonom, men... Jeg liker å ha øye på. Jeg har flyttet tre en gang også, for å si det sånn. Ja, uheld kan skje.
Ja da, og vi har ekstra propeller. Det er stort sett det som skjer da, at det går en propell. Ja, det var kanskje ikke dronen sin feil at du fløy i treet. Nei, det er min skyld gjerne stort sett. Men nå kan jeg ta den automatisk ned nå da. Her vil vi bare lande. Nå kommer den tilbake der han var. Første batteri over, Rota. Vi snakket så vidt i sted mens vi fløy der om dette skillet mellom drone og helikopter. Hvor går skillet henne? Nei, helikopter er noe mer mobilt og har mye større rekkevidde. Det er ikke tvil om det. Og det er klart vi kommer raskere dit vi skal. Men det er klart du ser bedre fra et helikopter. Det er ikke tvil om. Men så kan det være stillbildene kan være vel så gode fra drone. Men det er ikke alt vi ser fra helikopter heller. Så det går... det blir litt sånn... Her skifter vi bare batteri. For du må uansett tilbake med begge alternativene, så må du likevel tilbake på kontoret ofte med minnekort og se. Ja, eller jeg kan bare hente det ut fra PC. Men hva gjør du når du har vært enten opp med drone eller helikopter? Hvordan er prosessen videre for å... Nei, normalt så ser jeg jo bare bildene. Altså, det meste bør jeg jo ikke lagre engang. Det kan jeg jo bare se i samtid. Ja. Det er jo det jeg er interessert i. Ja. Altså, vite hva som er der. Ja. Jeg bør ikke nødvendigvis ha bilder av et tre som ligger på. Det holder at jeg sier at det ligger på et tre der. Men det er jo når feilen har oppstått, ja, og det er en akutt situasjon. Men på de årlige vedlikeholds- og inspeksjonsjobbene... Altså, det er ikke noe krav der om å ha bilder. Altså, kravet er at det skal etterses. Og det gjør du jo via drone, eller med kikkert, eller bare med øynene. Ja. Det er å etterse linjene. Altså, det skal ses etter. Du, i organisasjonen da, som montør, du er jo ikke alene om dette. Hva er største omstillingen og endringen fra å gå fra tradisjonell helikopter og manuell befaring? De som har vært med å flytte helikopter, de er stort sett ganske åpne for nye teknikker og ser nytte. Men så er det jo viktig å være edruelig på all teknologi. Det er ikke alt. Det er ikke bare å kjøpe og handle og sette i gang. Det medfører jo en organisasjon rundt det. Du må ha... ansvarlige, du må ta dronelappen, det er mange ting der som følger med også, så det krever en del av også, i tillegg til det å bare sette seg til helikopter. Da. Men hvordan er det å være en del av den grønne bølgen? Energibransjen leverer grønn kraft? Vi har, for å si det så, alltid vært en del av den grønne bølgen, for å bruke det uttrykket, for vi har jo drivet med vannkraft bestandig, men vi er jo ikke noe mindre med den grønne bølgen å gå over til droner, da, for å si det sånn. Ja. Det er jo et steg i den retningen det også. For det er klart, det blir jo noen tonn CO2 med et helikopter, det er jeg ikke tvil om. Du skal opp igjen og fly denne gangen. Gleder jeg meg til å se også litt rekkevidde på dette. Hvor lang rekkevidde får du på en maskin som dette? Vi har synsvidde som rekkevidde. Og høyden er jo 120 meter, følge internasjonale regler. Så det er jo rekkevidden, men i praksis er det synsvidde. Den er så liten at det vil jo i praksis ikke være mer enn 200-300 meter. Du, dere har jo forsøkt flere modeller for dere bruker droner innenfor vi synsrekkevidde, men det er jo også droner som tjeneste. Vi besøkte noen av de for en stund siden. Går det et tydelig skille på hva dere velger å gjøre selv og hva dere setter ut? Nå er det der litt i støpeskjea, da. Så det blir nok bestemt litt etter hvert. Ut fra erfaring. Vi prøver da med, vi har jo da hatt et prosjekt på den årlige befaringen med drone. Og det er vel enda ikke bestemt hva som skal gjøres der, men det går litt sånn på, vi er jo ute og, det her er jo en del av det å prøve å opparbeide en erfaringsbase på det. Altså er det brukelig, så må vi se kost-nytte, hele den greia der. Og forskrifter, alt sammen, alt spiller inn. Så det er ingen som vet hvor det er ender, men jeg tror at det blir en forandring, det er nok ganske sikkert. Safe to Fly, en app for alle brukere av droner.
Tjenesten er alltid oppdatert og enkel å bruke, slik at du finner all informasjon du trenger på ett sted. Fly sikkert. Alltid. Sånn. Ja, vel, dere, der, ja, da er jeg altså tilbake igjen i mitt lille studio-bula. Det dere så akkurat nå, det var jo en reportasje hvor vi var ute med Skagerrak Nett, eller å si Lede, som de har byttet navn til nå. Men en ting er å snakke med montørene som er ute, men det krever jo langt mer enn en enkelt mann for å få en omstilling til som dette. Morten Grøntli, avdelingsleder på Lede nå. Nytt navn og greier også, og kanskje også ny teknologi på vei inn hos dere. Takk for at du stilte opp på en travel hverdag hos deg. Jo, bare hyggelig det. Altid interessant å prate om spennende emner. Ja, du, Morten, du er jo ingen nybegynner når du kommer til tema med dronebruk i kraftbransjen. Du har jo engasjert deg mye i dette også. Hvorfor har dette vært et viktig tema for Lede, tidligere Skagerrak Energi, å engasjere seg? Jo, vi har jo alltid hatt egentlig ganske god tro på bruk av droner som teknologi. Så kan man vel si at vi har prøvd å feile litt vi også, men vi har jo sett at når vi har på en måte tenkt litt annerledes rundt bruk av teknologi og mer, altså hvordan teknologi kan støtte opp i våre behov, da, så har vel vi egentlig fått en ganske mye mer større progresjon i bruk av droner som verktøy for vår organisasjon. Du, og det må vi komme tilbake litt, men for de som ikke kjenner Skagerrak Nett og Lede sitt ledning, så la oss forstå litt grann kompleksiteten og utfordringene dere har. Hvor hører dere til landet, og hva slags infrastruktur er det dere forvalter og vedlikeholder? Ja, nei, vi har jo det geografiske området i Grenland, hele Vestfold og Hjartdal, som vi har distribusjonsnett i. Altså, da er det jo alltid fra lavspent nett til høyspent nett i ganske stor utstrekning. Vi har vel noe sånt som 14.500 høyspent stolper med tilhørende ledningsnett. I tillegg så har vi rundt 90 regionalnettstasjoner, og vi har jo også regionalnett i store deler av Telemark og hele Vestfold, som da er også geografisk plassert utenfor de geografiske områdene jeg nevnte. Så hvor mange kilometer med linjer har dere da? Hvor mange kilometer med linjer har dere? Jeg har ikke de tall akkurat foran meg nå, men det er betydelige mengder, for å si det sånn, i ganske kopert terreng og utilgjengelige steder, for å si det mildt. Det er jo interessant du nevner også, for da kommer vi jo inn også på litt grann av hvilken teknologi er det som egentlig er mest egnet. Når jeg snakket med Ottar og så besøkte en aktørene som også leverer droner som tjenester, så ser man et tydelig sånn skille på dette med klassiske her og nå-bilder man trenger kontra det planlagte vedlikeholdet. Kan ikke du dra oss litt tilbake til starten hos dere og ta kortversjonen på hvordan droner kom inn hos dere og hvordan dette har blitt supplert helikoptertjenestene deres? Ja. Nei, det begynte veldig enkelt i rundt 2015-16. Der vi rett og slett hadde veldig tro på droner, og det vi gjorde, det var at vi gikk til innkjøp av to eller tre Phantom-er, altså DJI Phantoms, som vi hadde da tenkt at ok, vi tror vi har stor gevinst av å kjøpe det, vi tror vi har stor gevinst av brukere, så da kjøper vi og så prøver vi. Kortversjon, sånn som mange andre opplever, at kjøp og uten å tenke litt prosess bak, så ender man opp med at det treffer litt sånn både og. Det vi har hatt størst progresjon med er jo rett og slett når vi begynner å se på arbeidsprosessene våre, så se på hvordan man jobber, og begynner å tenke mer droner og sensorer og andre typer ting som verktøy. Da begynner det å få en ganske stor progresjon veldig fort, og det er vel der vi har sett liksom, vi har begynt å virkelig få verdi ut av bruk av droner nå. Tenker du da spesifikt mer på akuttsituasjoner hvor du har utfall på linjene? Ja, altså det er begge deler. Altså, vi har jo mange forskjellige hendelser, alltid fra dette med å drive med standardisert vedlikehold, der vi gjør ting planlagt eller andre typer ting, og så har vi jo feilsituasjoner. Og det man egentlig er ute etter, det er jo innsikt. Altså få en forståelse, få en tilbakemelding, få bedre oversikt over en situasjon. Og det kan gjøres på mange måter, men da er droner et verktøy
verktøy som, som tilgjengeliggjør muligheten for å få inn informasjon på en veldig god måte, veldig fort, som gjør at verdien øker veldig I forhold til bruken. En flyvende kikkert kalte Ottar det, men det får du vel også med helikopter. Altså, hvor går egentlig, hvis du tenker på effekt av dette, det klart at det, per I dag så har du et helikopter som kanskje passerer I 60-70 km I time. Du har en kanskje en trent montør som sitter med sveidrefleks, vet hva man leter etter. Du prosesserer eller får en vurdering der og da I helikopter. Mange sier jo at dronene også endrer på arbeidsflyten på dette. Hvordan har det vært for deres del at du flytter, altså ikke prosesseringen der og da, men du får dataen ned I skya? Endrer det noe for arbeidsmetoden deres? Ja, uten tvil, det gjør det. Litt sånn avhengig av bruksområdet, for vi har jo vært veldig tydelige på at vi har, hva skal jeg si, to versjoner av dronebruk. En drone som verktøy, altså hva vi gjør med egne montører I arbeidsflyt og situasjoner, og så det droner som kjøp, der vi på en måte har det som en tjeneste, sånn som helikopterleverandøren, der vi får data inn. Der, også har vi, der går det veldig på arbeidsflyt, som du sier. Der vi har gått fra å sitte I helikopter manuelt med folk, og nå må jo de samme folka kanskje sitte bak en PC-skjerm og gjøre den samme inspeksjonen nå. Foreløpig, men der vet vi også at teknologien raser jo ekstremt fort av gårde. Så det nok ikke så lenge før, I stedet for å måtte sikre på si, 10.000 bilder, da, så kan man kanskje se på at disse 1.000, de tror vi det noe galt på, og disse må dere se på, da får man jo en ekstrem effekt ganske fort. Men man ser jo det sånn som kontra helikopter I dag, da, helt konkret. Helikopter krever kanskje en veldig kort tidsperiode med veldig godt vær, og du flyr ganske lange dager kanskje med overtid og en del sånn type ting. Den type settinger trenger du ikke hvis du har fått dataen inn allerede fort, og da kan du gjøre dette innenfor normale arbeidstider og en del sånn type ting, så du slipper liksom et sånt HMS-perspektiv med stress også innenfor tidsperioder. Mm. Så det mange faktorer, og I tillegg den dataen man får inn, da. Ja, man har veldig fokus på det med vedlikehold, men man ser jo det at den har også veldig stor verdi I forhold til planlegging. Kunne vurdere I forhold til videre utvikling og en del andre ting. Så det ikke bare vi vedlikehold som trenger den. Vi ser at det veldig mange andre som så fort vi har fått den begynner å etterspørre den. Mm. Nå ser jo folk at du har en palme som nesten gror inn I hodet ditt, Morten. Det gjør jo at vi kan lede over til det grønne skiftet, som også energibransjen kanskje en veldig sentral del av, der ikke leverer bare grønn kraft og vannkraft, skryter der av mange I din bransje. Men dette skiftet som også I forhold til miljøvennlig teknologi, altså, hvordan drives egentlig dette grønne skiftet også frem på krav til leverandørene deres for å optimalisere løsning? Jeg spør litt fordi at vi har sett at helikopter utfordres av droner, men droner kan ikke kanskje erstatte helikopter. Altså, hvor går dette skillet hen, og hvordan finner du den optimale både effekten, men også den miljømessige effekten? Ja. Og det der vi liksom helt tilbake til de her klare behovene våre. Altså droner, helikopter og toppbefaring manuelt, det på en måte verktøy for å utføre noe. Og så det hvilket redskap eller verktøy eller teknologi som mest egnet til å gjennomføre den type operasjoner. Da oppimot våre klare mål og behov. Et av våre klare behov nå fremover jo det at vi ønsker å bli mer bærekraftig. Og da det på en måte å finne verdifulle områder der vi faktisk ser at vi har en effekt av det vi gjør, og teknologien kan ivareta de behovene vi har like godt eller bedre enn det man har gjort før. Det derfor vi sier sånn som for eksempel på inspeksjon av linjer, da, spesielt på distribusjonsnett, så ser vi det at den verdien vi har fått av en sånn type test av droner med batteridrift I stedet for helikopter, har gitt oss veldig god oppnåelse av målbehovet vårt, mye bedre enn det vi kanskje har hatt helikopter før på en del områder. Men så ser vi på regionalnett for eksempel, der kan det være litt mer at vi trenger mer utvikling for å få, før dronene kan erstatte det helt på inspeksjoner. Og så det med lastflyving og sånt også selvfølgelig, som vi vet at det ikke spørsmål om droner vi kunne fly med last på større strekker og sånt nå, det bare tidsspørsmål om når. Men frem til de greier å dekke de samme behovene som helikopter der, så kommer vi nok til å bruke helikopter der ganske god stund fremover. Men det den der
tydeligheten da, at vi har våre tydelige behov og krav her, og så det hvordan man bruker teknologi og hvilken måloppnåelse man har med teknologi og andre ting her. Og spesielt mot bærekraft da, som viktig for oss. Redusere kjøring, redusere helikopterbruk, alt som på en måte forurenser mye da, som har stor effekt. Otta nevnte jo i går, de klassiske eksemplene jo å ut og stolpe seg i snø og skulle videre opp på en toppbefaring for å se faktisk om det sprekk i isolatorene. Det jo helt de åpenbare gevinstene, men det også et ønske om å utvikle ny teknologi som også forankret i konsern hos dere, eller dette noe som drevet frem av montørene som de utøvende? Nei, det jo en helhet her, altså, som man tenker, altså total arbeidsprosess. Da. Altså fra vårt som sitter inne som ønsker å analysere og bruke dette mer effektivt da, for å styre vedlikeholdet vårt. Sammen da, med montørene og effektiv bruk av montørressurser og fortere finne feil for å opprettholde strømforsyninger mye raskere enn man kanskje har gjort før. Og det som veldig viktig sånn, i forhold til feilsituasjoner da, at en drone har en liten drone har et helt annet bruksområde enn et stort helikopter, så det å kunne fly under linjene også, og kunne se det kontra et helikopter som kanskje må være høyt, de har sine gevinster det også. Så det driver sammen da, og det som man tenker, altså man må tenke arbeidsprosesser og hvordan man ser totaliteten, og så det hvordan man bruker verktøyene mest hensiktsmessig. Men det også i dette for å være med og utfordre leverandør og dronemiljø også til å finne løsning for dere, eller lener dere da tilbake og tar til takke med det som kommer? Så hvordan dette dynamikken? Nei, du kan si at vi med i sånne type prosjekter, da, så ønsker vi alltid å ha en aktiv rolle. Altså vi skal påvirke og da være tydelige på hvordan vi ønsker å få utnyttet teknologien for å understøtte vårt mest mulig. Da. Så vi har hatt en pukk der vi har drivet og testet droner konkret på flyving av linjer nå, og så har vi et annet der vi ser sammen med et annet selskap på selve droneteknologien, altså hardware da. Men der altså er vi begge steder så er vi veldig aktive inne, og det liksom vår filosofi da, at hvis vi skal være med på noe, så skal vi gå litt sånn all in med å påvirke og hjelpe til å få dette best mulig. Ikke bare sitte tilbake og vente. Men du, hvis vi ser på det store markedet, så opplever jeg at det er mye kapasitet, og det har vært mye kapasitet på helikopter i mange år, som går mellom både last, det går mellom linjeinspeksjon, det er flere sesonger som de benytter seg av, og så er det jakt i perioder og andre ting også. Men hvis du skulle prøve å gi oss en litt sånn retning på hvordan du ser egentlig markedet mellom bemannet og ubemannet, begynner dere å få for eksempel denne tjenesten levert også fra tradisjonelle helikopterselskaper som leverer også dronetjenester, eller er det nye aktører i dronemarkedet som kommer opp? Hvordan er liksom dette markedet sett fra ditt ståsted? Ja, det det som litt sånn, hva skal jeg si, litt sånn brokete fra vår ståsted da. Man ser jo det at helikopterbransjen litt sånn overraskende tider kanskje ikke helt tar inn over så hvordan teknologien begynner å utvikle seg. Så jeg ser vel det nå at en del helikopterselskaper samkjører seg med droneselskaper for å få en sånn pakke som kan på en måte sette sammen som passer mer for vår bruk. Men jeg ser også det på hvis du tar rene teknologiselskaper som driver med droner også, så er altså det vi ønsker oss er en deling av for eksempel hva tre forskjellige selskaper kan levere. Et selskap er veldig å fokusere på droner for eksempel, men det gir ikke oss en helhet. Noen er mer opptatt av databruk, som igjen er også viktig for oss. Og så er analyse i andre enden, og noen spesialiserer seg på det. Det vi er ute etter er en sånn totalpakke. Og det kan jo hende at helikopter er en del av også, men jeg tror liksom bransjen må begynne, også de som driver med de type tjenester, burde kanskje begynne å spørre oss som kunder, hva er egentlig det dere er ute etter mye mer? Og så prøve å sette dette mer sammen fremover enn å bare tilby en tjeneste. For vi kommer til å bli tydeligere på hva vi ønsker og hva våre krav er også. Men hva med nettselskapene selv da? Og dette det siste spørsmålet, jeg vet du skal videre et annet møte der, Morten. Men hva med nettselskapene? Altså, samarbeider dere, det har jo egentlig samme problem. Veldig mange der, det har samme type linjer, og selv om geografien er annerledes, så er utfordringene og ønske om data er jo ganske likt, er det ikke det? Ja da.
Og det tror jeg nok også, men, men det som vi burde kanskje som bransje også gjøre mer av nettselskapene å komme sammen og bli mer tydelige på hva våre altså ønsker og ambisjoner og krav fremover. Og der ser man jo også det at det forskjellige I bransjen, men, men jeg I hvert fall veldig åpen for at vi deler og vi samarbeider gjerne med andre rundt dette her. Kjempespennende, for vi jo en lik bransje med veldig mange like utfordringer og problemer, og hvis noen også synes det litt, kan være litt vanskelig å komme I gang med hvordan man skal tenke ut det her også, så det jo det å samarbeide og finne løsninger sammen jo en veldig god måte å gjøre det på. Høres bra ut, Morten. Jeg tror oppsummeringen der fra Lede ganske enkelt. Samarbeid også I energibransjen løsningen til kanskje fremtidens optimale sammensetning. En ting sikkert. Droner og helikopter, de kommer til å jobbe sammen side om side, også I energibransjen I mange år fremover. Det var det siste vi hadde I dagens sending I Dronenytt. Tusen takk for alle dere som har følt oss I dag, og så kan jeg love ny spennende sending I neste uke. Og en ting helt sikkert. Vi skal følge kraftbransjen og dronebruken tett også fremover.